det noen som kan slå Therese Johaug I bakkeløp på sykkel? Jeg håper det. Hun lukter olje. Og det blir svidd gummi når gutta skal kjøre go-kart. Altså, det var jo helt sinnssykt bra. Jeg så det starten. Så han hadde mer intensjon I å krasje hos andre enn å komme først I mål. Dritkult fra start til mål. Best av de beste på TV 2, tirsdag klokken 20.